så møtte han skogen. En fryd for øye, efter de nakne snemarker. Og videre bar det, men nå om natten, på skaresneen. Våren strømmet på med full kraft. Solen kastet seg grådig mot sne og is, og frem av vinterens stivnede svøp gikk knauser med lyng og svart jord og vann som levde. Småbekker surlet overalt, og svarte råker kom til syne på sjøene. Utenfor beverhusene lå isen og drev. Sangfuglene rykket inn og gjorde skogen til et festens hus, med et mangestemmig kor som tonte opp ved det første gry av dag. I svarte råker duvet klynger av ender. Fossen, som hadde vært fange under en trollskam av blå svullen is og glittrende tapper, brøt seg vei mot sol og blå luft og styrtet buldrende over stupet. Grønne vannmasser knustes mot klippene, og over fossen steg et fint støv til værs som spillet i regnbuens farver når solen sto på. Nedenunder brøt isen sammen, og det dannet seg en vis skummende høl med sakte sveivende bakevjer opp under land. Men et stykke borte smatt vannet igjen inn under isen og gled videre som fange til neste fall. Tidlig en morgen drev Bill hundene frem til en åpning i skogen for å slå leir der. Solen gled nettopp opp og spjæret morgendisen. Mot vest, hvor åsene falt bratt av, kom nå landet glimtvis til syne som øyer i en grå sjø. Men så brøt solen igjennom for alvor, og der nede bredte seg en ny verden av skog og fjell omkring en hvit, mektig flate, den store slavesjø. Det ga et støt av glede gjennom Bill. Det var som å se en gammel venn igjen. I tindrende humør ordnet han leiren under en skyggefull gran, hvorfra det var utsikt langt av sted. Efter måltidet lå han lenge i soveposen og stirret utover mot sjøen. Så duppet hodet ned, og Bill sovnet av med pipen i kjeften. På en kvist over hodet hans satt en kjøttmeis og kvidret i vilden sky. Nå gikk det radig, først nedover Brattlien, så videre nordefter, slavesjøens endeløse flate. Endelig, en grålys natt, skimtet han Fort Resolutions lave husklynger foran seg. I full trav bar det oppover mot handelsposten. In the shadow of the pole I will clasp her to my soul, will be happy when the ice worms nest again. Refrenget kom med stigende kraft fra sterke struper, og gjennom hyttens halvåpne vindu buldret det utover Fort Resolution som døset i en blek vårnatt. Korporal Brown våknet til med et sett der han lå i brakken til The Royal Mounted Police. De pokkers pelsjegerne, tenkte han, nå har vi det gående igjen. Arg kastet han seg rundt på den andre siden og trakk ullteppet over hodet. De to konkurrenter, pelshandlerne Dan og Walker, våknet også til på hver sin kant, men de tok saken noe annerledes, for dem var det livlige toner. Her var pelsjegerne kommet med det som betydde alt for en handelsmann der nord, skinn. La dem synge og bråke så mye de lyster, tenkte de, bare det kommer en skikkelig handel i stand. Bra lenge ble pelshandlerne liggende og grunne på hvor meget skinn karene kunne ha, og hvorledes konkurrenten skulle lures. Så druknet sangen i en mektig ulyd. Det var Fort Resolutions hærskare av polarhunder, som også var vekket av sangen. Med snutene til værs la de i vei med en trøstesløs hyling som steg og sank i samlet kor.